Hallo, mitt navn er Toto. Jeg er Apple-fanboy, og i dag skal jeg ta opp et problem som er på SMS-programmet på iPhone. Jeg har ikke tenkt på dette problemet før jeg fikk en melding fra en kompis som lurte på om dette her var normalt. Jeg sjekket ut, og det er faktisk ganske irriterende. Og jeg snakket med min kone, hun har irritert seg over dette lenge. Så nå skal jeg vise dere hva jeg snakker om. Ja, jeg ser at du får en sms fra en dame, der det er sånn typisk 100 spørsmål nedover. Og du går inn på den. Nå har jeg ikke det her da. Men du, de der snakkeboblene er jo 1 mil lange med 100 spørsmål. Så skal du svare da. Begynner du å svare på 1. Skriver du jo, jeg har det bra. Skriver du bla bla bla. Ja, jeg spiste grøt til middag. Ja, jeg ble mett. Jeg har på meg en blå bukse. Du skriver masse sånn nedover. Og så til slutt så begynner du å glemme hva den personen spurte om. Og da er ikke det mulighet for deg å blå opp og se meldingen som hun skrev. Du kan bare scrolle i den boksen som du holder på å skrive i nå. Dette er et problem som Apple burde ha gjort, at de kunne ha mulighet til å scrolle helt opp. Det vi kan gjøre, det er jo å markere alt, kopiere det, og så bare sletter jeg. Da kan jeg selvfølgelig lese. Jo, han spurte meg om vi skulle gifte oss, det må jeg svare på. Trykker på der og limer inn igjen teksten, og så skriver jeg jo, og vi kan gifte oss. Sånn. Litt tungvint. Dette bør Apple gjøre noe med. Oi, jeg testet ut dette her litt mer nå. Så hvis jeg trykker på denne her igjen, så er det, så her er den meldingen skrev. Og i stedet for at jeg bare markerer alt, så trykker jeg på rediger her oppe. Og da kan jeg faktisk se meldingene. Nå kan jeg scrolle her. Trykker jeg ferdig, og så går jeg tilbake. Så her var det altså 2 tips. Siste tips er enklest.